klikke, klikke, som ei klokke. Full av tida, den blir borte. Med ei jente oppå skrittet. Hun har ikke på seg skjorte. Jeg skal nå fortelle om ei vekkelig rutine. Meg og mine venner drikker til vi alle held på trynet. Hadde aldri noe kjemi, men dette her er syre. Klokka bikker snart fire. Jenter rister på rumpene. Gutter titter på stumpene. Kaksa bruker hender for å simulere pumpene. Men ikke før på fredag. Nei, ikke før, for det er da det skjer, man. Hva er det som skjer? Bli. Her er jente under armen og ganske matstil. Jente kaller meg for kjartan. Pappa sier jeg er kongen. Styrta som en satan. Spyr ifra balkongen. Kjartan er dum og deilig. Juba du og faen så beleilig. Baby, vi kan snakke livssyn og mening. Men i kveld har vi faen ikke peiling. Om det er feiring, sier om du er alene, så er det. Du kan bli med meg, men sier ifra til din mamma. Dette blir så. Men ikke før på fredag. Nei, ikke før, for det er da det skjer meg.